Der er vi i gang. 23. juli i dag. Nå er det en ny uke. Nå er jeg på hytta oppe i lavlandet. Nå er det tapering-uke. Det starter i dag. Da vil jeg at kameramannen skal gå litt nærmere. Takk skal du ha. Så i dag starter vi med litt pannekakefrokost og litt ris. Risen er allerede klar. Da må kameramannen være litt raskere. Jeg tror du fortsatt er det. Da går jeg... Kameramannen skal ikke prate. Ikke, og så må litt høyere. Der! Og så skal jeg i intervall, så det er planen med Christian, som er lokal. Mindre treningsvolum, høyere intensitet. Første drag er greit, jeg går på 3x4, Christian går på 2. Merka to hjula på flatene. Får min hjelp av de. Hva synes du om farten? Nei, greit nå. Klarer ikke noe mer enn det her, liksom. Her er også den gamle veien som gikk før. Så bygget du ut flyplassen, som er stengt. Ja. Nei, jeg tror ikke det er akkurat passet den her. Akkurat passet. Da skal jeg ha litt karibo, litt påfyll. Da tror jeg Christian også vil ha litt. Nam. Da var intervallen ferdig. Check, check. Så da gikk jeg og hun ikke sammen. Skal vi se. Jo, jeg og Christian gikk sammen. Han prøvde mine 3x4 etterpå. Sitat. Det var imponerende. Å, så rørende. Jeg synes det jeg sa til vloggen at det var rørende det du sa, om at det var imponerende. Ja. Forstått. Da er vi hjem, og spiser mat, og så er det skate etterpå. Chill, chill. Nei, dagens andre økt skate. Med ikke ringende en. Jakob fra Sverige. Ja. Dette er Sverige representing, Vigra edition. Disse er innleide arbeidskraft fra Sverige, for det er ikke nok i Norge. Men det er bra da, vi elsker svensker. Ja, applaus. Så nå skal vi ha litt kurs. Nei, vi kan ikke stå her. Nei, nå kjører vi. Utrolig bra. Ja. Hvor mange ganger har du gått på rulleski? 10 ganger. Ja. Var bra, var bra. Vi kjører igjen. To timer rulleski på programmet i dag. Det skulle egentlig vært 3, så tenkte jeg sånn, shit, det blir for mye. Så da måtte jeg roe litt ned, må ikke få overtenning, så 2 timer rulleski, det er planen. Og så skal jeg se om jeg gidder til å styrke, men burde jeg egentlig gjøre det. I dag så står det 8x4 på planen. Så det er jo ganske behagelig. Skal vi se hvem som kommer der. Det passer bra, da kunne du filme litt. Jeg får kjøre selv. Velkommen til draget med Våler. Nå skal det kjøres. Her er det en baby. Og vi er i gang. Da er vi opp 29-30 kilometer i timen. Det oppover her i 21 kilometer i timen. Det er et par prosent stigning her. Nærmer seg toppen. Sjekker pulsen for å se at han ikke ligger over melkesyreterskelene. Det er et lite glipptak der. Oi. Da var den økta ferdig. Klokka sier at det var terskel. Jeg er enig. Bæ! Ja. I dag skulle jeg kite litt. Det var fint vær. Og så skulle jeg være instruktør. Det gikk jo så som så det. Jeg gikk kjempebra, jo. En ganske så jeg ikke fikk fart. Neida, så hvis du liker fart og spenning. Hvis du liker
lite tann på veien. Mister liten tann på veien. Det er kun for the content. Just for the content. Just for the content. Neida. Nei, vi skal typ på legevakten min. Vi skal det. Vi snakkes der. Med vaska. Og drakta. Ok, jeg må prøve å få den. Jeg må jo si, det er jo imponerende å se humøret ditt. Ja, men hva skal jeg gjøre da? Det er bra du slapp å sitte og vente i 2 timer da, med blodutrinne. Ja, det var jo litt deilig. Men du la merke til hvor mye sympati du fikk inn på venterommet der. At folk, å nei, hun kommer før oss. Det var sånn. Og jeg vet at det er en tid. Så faen, hvor der er akutt. Et par stinger. Lippa mi og herren skal være der. Tenk at sand med stor nok kraft kan brekke en tann. Ja, faktisk. Marte jobber på Ørenes og Hals på Ålesund sykehus, som er der. Så nå har hun tatt noen telefoner, tatt noe, hva heter det, åpnet litt i køen. Så nå slipper vi å vente i 8 timer. 6x3. Planen i dag. Martha er hjemme fra sykehuset, så det er bra. Ferdig med økt. Fikk snap av Martha hvordan det gikk. Skal vi se hva det står. Usikker, mistet tellinga ca. 10 sting. Nei, Marte. Det var vanskelig å få puls i dag, men jeg er dårlig på å gå i motvind, og det var masse motvind. Så nå skal jeg dusje, og så skal vi spise middag på restaurant og feire min bursdag. Nice, nice. I morgen så tar jeg fly til Stavanger, men det er i morgen. Så i dag så er det fjelltur opp på Kvitnytsja. Samtidig så skal jeg ha 10x2. Jeg glemte å gå på do før jeg dro, så jeg må bæsje. Jeg gikk alene. Jeg har valgt riktig sko. Men det har ikke han. Jo da. Du som er lege, kan du fortelle viktigheten av solkrem? Det sier seg selv, gjør det ikke det? Gjør det egentlig det. Hva med de som mener at du får kreft av solkrem nå? Oi, det er spennende å tenke. Ja, du får i hvert fall kreft uten solkrem. Det har vi jo masse beviser på. All solkrem er ikke solkrem. All solkrem er ikke solkrem, så det er jo viktig å få dekning både av UVA og UVB. UVB står for brent, og UVA står for aldring. Det er en fin huskeregel. 30 selvfølgelig bruker vi 30 i dag, for vi er på fjellet. Egentlig burde vi sikkert hatt 50 in the face. 50 in the face, ja. Jeg hørte noe som pustet, så tenkte jeg, er det folk? Det var jo ikke noen andre biler enn vår på parkeringsplassen. Men så er det jo sau her oppe. Ja, jeg synes det er vanskelig å ha intervall i ura. Vi må prøve. Da kom han seg til toppen. Kvitnykken. 1244. Obligatorisk, da skriver vi seg inn i bok. Så var det litt sånn tåkete og spennende vær. Nå er jeg på toppen, jeg rakk kun 7 drag før jeg kom på toppen, så da skulle jeg ha 10x2, men da ble det 7x2. Det går fint. Spare beina og slippe å bli så større. Vi har besøkende nummer 2222. 2222. Det har ikke vært noen her siden 25. Det var Edvard Braube og Håvard. Da skal vi se, den 21. juli så var... Skal vi se, Camilla Herrem. Nei, ikke det. Det er bra. Sånn, da fikk jeg beskjed om å løpe drag 8. Skjøp. Juli 30. Planen er nå å ha 1 time rulleski med 5x2 med 3 minutter pause. Heldig med været. Så er det da å ta fly til Stavanger, mellomlanding i Bergen,
Ja, dyrt å flytte til Stavanger. 4000 spenn. Litt tungt i dag, sov ikke så godt natt.